Velkommen til denne e-forelesningen som skal handle om kausalitet. Og la oss først se på kausalmodellen som illustrerer direkte effekt. Hvis vi snakker om direkte effekter, eller direkte kausaleffekter, så snakker vi om at man enten har en positiv effekt, det betyr at en økende positiv verdi på den uavhengige variabelen, i dette tilfellet for eksempel kjønn, hvis vi sier at mann er høy verdi og kvinne er lav verdi, så når vi går fra lav til høy verdi på kjønn, så er det en økende positiv verdi på avhengig variabel, for eksempel inntekt da. Ideelt sett så skulle det jo helst ikke vært noen effekt, ikke sant? Men gitt at det er en lønnsforskjell, så vet vi da at det er en direkte effekt av kjønn på inntekt. Og da er kjønn den uavhengige variabelen, og inntekt er den avhengige variabelen. Og det betyr altså at direkte effekt betyr når en uavhengig variabel utøver direkte påvirkning på den avhengige variabelen. Det er negativ effekt hvis økende positiv verdi på den uavhengige variabelen fører til økende negativ verdi på den avhengige variabelen. Så hadde det vært motsatt, altså ikke sant, nå går fra lav verdi til høy verdi på kjønn, altså fra kvinne til mann, og hvis det hadde vært sånn at menn tjener mindre, så hadde det da vært at høy verdi går fra lav til høy verdi på kjønn, fører til lavere eller negative verdier da, på inntekt. Men så kan vi også tenke oss at vi har noe som heter at vi har en indirekte effekt. Det betyr at effekten av en variabel går via en annen variabel, og at man da får en sånn spuriøs sammenheng her da illustrert mellom A og B. Da kan man ha en positiv indirekte effekt, det vil si at de to sammenhengene i kausalkjeden går i samme retning. Så det betyr for eksempel at A har en negativ effekt på C, som igjen har en negativ effekt på B. Det betyr at det er at minus ganger minus, den blir positiv, så det er en positiv indirekte effekt av A på C til B da. Mens hvis effektene A på C er positiv og C på B er positiv, så er positiv ganger positiv, den blir også positiv. Så da er det en positiv indirekte kausaleffekt. Men så kan vi ha en negativ indirekte kausaleffekt, og det er når de to sammenhengende kausalkjedene går i motsatt retning. For eksempel at A på C er positiv, men C på B er negativ. Så det betyr da at positiv ganger negativ blir negativ. Eller at A på C er negativ, og C på B er positiv. Og det betyr negativ ganger positiv, den blir da negativ. Så det at A da påvirker C som igjen påvirker B, det gjør at man får en spuriøs sammenheng da, mellom A og B. Eller at den sammenhengen vi har funnet mellom A og B er delvis spuriøs. Så at noe er en indirekte effekt, for eksempel, han trenger ikke å være helt spuriøs. Hvis begge kausaleffektene har samme fortegn, så blir da korrelasjonen mellom A og B positiv, og hvis kausaleffektene har forskjellige fortegn, så blir korrelasjonen mellom A og B negativ, slik vi har vært inne på. Så kan vi også være snakk om rene spuriøse sammenhenger. Det er den samme fortegnsregelen som når vi har ved indirekte effekter, at det rett og slett er vi finner en sammenheng mellom B og C, men den er helt spuriøs fordi det er A som ligger bak her og påvirker begge to. Og hvis sammenhengen her er negativ, og sammenhengen her er negativ, så blir denne sammenhengen positiv, for det negativ ganger negativ blir da positiv, så da blir det en positiv spuriøs sammenheng. Hvis denne er negativ, for eksempel, og denne er positiv, så blir det en negativ spuriøs sammenheng, fordi positiv ganger negativ er negativ, eller negativ ganger positiv er negativ. Så A påvirker både B og C, og skaper en spuriøs sammenheng mellom C og B. Og hvis A påvirker B og C i samme retning, blir korrelasjonen mellom de to sistnevnte positive, og hvis A påvirker B og C i forskjellig retning, blir korrelasjonen mellom de to sistnevnte negativ. Så har vi det vi kan kalle for samspill eller interaksjon, og det er rett og slett at man har ulik styrke. Kausaleffekten er sterkere for noen grupper enn for andre, så hvilken verdi du har på variabelen, hvilken effekt A har på B, er betinget av C, for eksempel.
Eller at det er ulik retning. At kausaleffekten er positiv for noen grupper og negativ for andre. Her er det også en annen måte å illustrere samspill på. Det at effekten av disse to variablene er liksom betinget av hverandre i deres effekt på B. Så om hvordan eller hvor sterkt A påvirker B er avhengig av C. Og det betyr at kausaleffekten er kontekstavhengig, og kombinasjonen av to eller flere årsaksfaktorer får effekten til å inntreffe. Så det er alltid, det her er på en måte, man må alltid substansielt vurdere, kan det være samspilleffekter ute og går. Yes. Så det var e-forelesningen om kausalitet. Takk for meg.